Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet. Odd Fan TV, Øyvind. 2-3 mot Sandefjord på hjemmebane. Rett og slett for dårlig. Rett og slett for dårlig. Ikke noe mer å si. Hva er det som går gærent i dag? Det er i tillegg til en viss Rossbakk som slipper inn et par billige mål. Nei, det som jeg synes er den store forskjellen er at hvis du ser presspillet til Sandefjord kontra presspillet til Odd, så står Sandefjord høyt og Odd står lavt. Du har heller ikke en midtstopper som fører ballen 30 meter før 6-8 minutter. Da blir det et balltapp, det er en annen sak, men det er store klare feil, og det skårer ikke mot på sjansen, og det er å lovedør bak. Så enkelt er det. Er det på tide at Rossbakk blir satt ut, rett og slett? Odds største feil var å selge Egil Selvik. Enkelt og greit. Han står som en fantastisk keeper i Haugesund. Og William Myhra, ikke så mye dårligere vel? Nei, men han er lenger siden det er solgt til, så Selvik er den som burde stått i Odd i dag. Sandefjord forbi Odd på tabellen, vinner 2 ganger på rad i Skien. Er det fare for at Sandefjord tar igjen Odd som klubb og som lag? Nei, det tror jeg ikke. Men at det kan komme over Odd på tabellen i år, ja det kan det. Men Odd bør ha en større klubb. Frykter du fram på lørdag i cupen, eller er det walkover? Det er ikke walkover, men Odd skal vinne. 2 uker vel etter cupkampen, med litt kampfri og mulighet til å få tilbake noen skadet spill og sånn. Er det akkurat det Odd trenger nå, sånn som du ser det? Det trenger Bakenga. De trenger Bakenga. 2 år om Tobias som kommer inn hver gang Bakenga ikke kan spille. Er det bra nok? Det jeg ser av Tobias i dag er det beste jeg har sett han på lang tid. Men når han ikke skårer alene med keeper og får større og større skuldre opp, så gjør han mer og mer feil. Men jeg synes han beveger seg mer og vil mer. Men han må få skåre, og da kommer selvtilliten, og den har han ikke dessverre. Hvem er banens beste oddspiller i dag i dine øyne? Enten Joshua eller Joshua. Men er midtbanen, altså en sterk midtbane som har mye ball, er det noen problemer med kreativiteten der? Er det skapelig nok mot et Sandefjord-lag som på en måte inviterer Odd til å styre spillet? Du har ikke de målpengene i indreløpene som du hadde med Simen Brenne og Fredrik Nordkveld, men du har vanvittig løpskapasitet med Kosa og Joshua, og det er Jeg synes alle tre på midten i dag er jo tre best på Odd. Og de skaper, men de kan gjøre litt feil valg. Og det er mye nesten. Det er veldig mye smalt i stedet for å gå breit. Og innlegget kom de rundt til. Men det er ikke bevegelse foran boksen. Og det er fryktelig mye feil innlegg inn i boksen. Eller dårlig bevegelse i boksen. Det kan du se som du vil. Men Ru tror jeg har 5-6-7 innlegg i dag som ikke treffer. Odd i ferd med å havne i, det er ikke langt opp, men de er i ferd med å havne i ingenmannsland på tabellen. Tror du det blir en høst i Skien der det er lite å spille for, eller kan Odd komme tilbake og slåss om Europacup-plasser foran neste sesong? Det må bli gjennom cupen. Du tror det er sjansløs i serien? Ja. Takk. Det må jo være det.